Klokka er 12 på en mandagskveld. TVF feller ned på Dakari. Men noe galt på dokumentar, for dette drink nummer 10. Jeg hadde en film full av poesi. På screening ble det derimot sagt: overeksponert kamera, hvor er drama? Og musikken er rettighetsbelagt. Det er ikke nok drama. Det er ikke nok drama. Det er ikke nok drama. Hvor er drama? Så kjøp oss en øl, du går frekk, kamera. Bare en seidel eller fem. For vi brukte opp alt på miljøportrett, og bakken holder penger igjen. De er kjent for å være litt hipstere. Ulgensom til farfar er på. Men når vi går nonchalant forbi en klassisk butikk, er det kun fordi vi ikke har råd. Vi hadde så store forventninger. Neste film ble Nede Bondegård. Filmen ble en hit, men vi tjente ikke en dritt. Man spiser ribba Olav Tømstra i vår. Så kjøp oss en øl, du går flere kamera. Bare en seidel eller fem. For vi brukte opp alt på en leiebil, og bakken holder penger igjen. Vi vil ikke ha no reality. Kommer aldri til å synke så lavt. Idol, Farmen og Robinson. Nei, da går vi heller på NAV. Så kjøp oss en øl, du går flere kamera. Bare en seidel eller fem. For vi brukte opp alt på CTB, og bakken holder penger igjen. Hva er CTB? Truls, hva er CTB? Hvor er Truls da? Det handler om CTB. Nei, jeg har ikke peiling på det. Jeg tenkte kanskje Truls i stedet. Misforstå oss rett. Vi har det jo bra. Sammenlignet med PPL. For når 3 år er gått, og de bachelor har fått, blir det på dass på Paradise Hotel. Så kjøp dem en øl, du går flere kamera. Pluss en prosecco eller fem. For sentralbord er stengt frem til januar. Og i PPL er det mangel på den. Så kjøp dem en øl, du går flere kamera. Pluss en prosecco eller fem. For sentralbord er stengt frem til januar. Og i PPL er det mangel